dag skal vi sende en egen vri på kasino, og dette programmet er både lagt og spilt av elever ved Sunde skole. Det er 6 år.
ny terning? To. To. Sigbjørn, hva er det bak terning nummer to? Ja, bak terning nummer to er det en belteveske. Blå, rød og hvit fra Nest Ferdehandel. Verdi 35 kroner. Ja, skal vi se om vi finner den. Der er den. Går du videre? Ja. Vi går videre. Nå skal vi gå lett. Hva sier jeg har kommet opp i 165 kroner allerede? 165? Ja. Ja, så blir det rødt nummer 21. Da sier jeg feil med det gavet opp i 175. Hva var det vært inn på da? Jeg vet ikke, jeg skal se. Ja. Det ble 130. 130, ok. Det ble rødt. 3. Rett på. Ja. Jeg tok den rett på en femmer. Du har røykt du, men du har det gavekort i alle fall. Så du kan bare gå ned og se. Denne liker sikkert like godt. Det tror jeg er en konfekt, eller noe sånt. Det er en konfekt. Skal måten han se? Skal måten han? Som sa det, kan jeg få gå i B-klassen neste år?
Og så svarte jeg sånn som vi gjør ofte svarene når unger spør oss. Vi glemmer igjen å ta det på alvor. Jeg skal tenke på det, for se på det. Jeg skal tenke på det, sier jeg. Sånn svarer vi. Og så kom han tilbake etter en halv time, så spurte han, har du tenkt? Han hadde litt av den samme gløden som du hadde, og det er festlig. Gratulerer og lykke, og fint at foreldrene, dette er langt, langt bedre enn å sitte framfor skjermen. Her har vi det levende. Hjertelig takk. Det er altså bare 2500 timer. Det er 25 watt. Hva tror du er en for plass? 25. 25, det var dyrt. Hva er det? 25 år. 18. 18. 25 og 18, kan vi se hva det var? 27. Der. Så da skal du velge en av de 12. 12. 12. Det var da kniv. Men jeg kan vise kniven før dere tror det er noe så supergreier. Det er sånn jeg. Ja, da tar vi her og denne. En av ting, det er ikke kjærbrikker. Og du anbefaler? Nei. Hvis du, hva liker du? Nei, altså, jeg tror jeg tar tonen, men det er ikke jeg gjort. Ja, men jeg tar den. Men tenk, se på det store bort, se hvor store den er for oss toen. Det er forskjell, det er jo... Vi liker ikke kranskaker. Det er ikke kranskaker, det er noe helt annet. Det har vært kranskaker, men det er ikke det. Det kan jeg vente på. Ja, men jeg tar toen. Pust, glemt, hvis du vil gå videre med det. Gi vet det mitt prosettet. Glemt, hvis du har. Bjørn begynner å snakke om dette, men det er fine ting oppi her. Ok, jeg tar det. Tar du det? Ja. Men, har du mikrobølger? Ja. Ja, da. Greit. Nå har du vant en premie. Ja. Hold den opp mot... Ja, det var jo flott. Ja, det var glimrende. Ja, hva synes du om arrangementet? Ja, det var skikkelig kjekt. Ja. Du har ikke lyst til at du skal slutte? Nei. Hva klasse går du? 8B. Og hette? Ja, Kåre Duland. Ja vel, er det første gang du har vært med på dette? Ja. Ja, du var heldig da. Takk skal du ha. Det ble svar nummer 24, da er det 5 kort. Opp og ned. Har du sitt kasino? Nei, jeg har ikke sånn noe. Jeg har NRK og sånn TV2. Ok, hvis vi først får opp en kort, skal det 5 kort. Da får vi opp en 7. Så du vet en kort om hva kort er der? Så er det opp og ned, og så lå bussa en gang på et nytt kopp. Det var jo nok så midt på midten det, så der har man alle muligheter. Ja, så bra. Det har jeg ikke blitt bra gjort før. Gi en applaus for henne. Ja! Så går du ut i filmen. Så, du har sikkert skjedd mye for 100 poeng. 100 poeng? Ja. Det går noen gang for 100 babies. Ja, om 75 og 25, du klarte det med kundeoffen. Så vi håper det er noe som du vil ha, og vi vet ikke hva det er. Det er ikke sånn vi gjør, men så er det ikke sånn. Ja, den du får 4 like, får du. Ja. Ja, du snakker litt nærmere mikrofonen. 8. 8. Og bak 8 var lys. Nå skal Haugen fortelle litt om det lyset. Ja, det er 2 lysestaker til T-lys fra Nidlig Kitten. Verdi 23 kroner. Ja. 2. Der var det sølv. Vil du fortelle om det, Haugen? Ja, det er en sølvklyp i sølv fra Gullkitten. Denne har en verdi på 50 kroner. 50? Det var mer lys, og det vet vi hva. Så det trenger vi ikke å høre mer av. 11. 11.
Der var det foto. Hva er det? Det er en stor rød fotoalbum fra Elitefoto i Mellertaget, verdi 134 kroner. Det var et fotoalbum. Ja, 10. Da var det mer foto. 6, og bak 6 var det eple. Ja, det er et eple fra klubben vår, verdi 1 kroner 90 øre. Hvor fem var det mer sølv? Det er sølvkny på. Fire. Det er sølvkny. Og det var det foto. Nå skal vi bare få høre en gang til hva du vant. Ja, det er en stor rød fotoalbum fra Elitefoto i Mellertaget, verdi 134 kroner. Ja, det var jo ikke det verste. Det er den som står her. Så den, hvis du kommer opp etterpå, så skal du få den. Ja, da skal vi gå til, som sikkert det står. Nå skal vi ha kasino for voksne. Da skal vi bare få de plass, mens jeg trekker et nummer. Da er det C-blekk vi trekker, bare C. Og det har jeg en her, det er C nummer 44. C-44. Nå ser vi sånn. Her, sånn. Så står det. Ja. Hva du heter? Ray. Det er engelsk navn. Ja. Ja. Skal vi få litt lengre opp? Det var litt lavt nede. Nei, jeg får det ikke til. Det er rett det her der. Vi skal prøve å få det på igjen. Det er mye problemer med stativer. Nå skal jeg prøve å få noe rent som kan det, ja. Ja. Sånn. Det tok litt tid, men. Nå er du klar. Jeg er klar. Nå skal du først få velge en terning. 3. Terning 3. Da skal vi høre om Sigbjørn i bua. Han har bakt terning nummer 3. Jeg har bakt terning nummer 3. Befinner deg. Tysjsett med 4 tysjer pluss stativ og blokk fra Ramsland, kontorrekvisitter. Verdi på dette er 45 kroner. Ja, da er det ditt jobb veier. Du hadde nummer 44, da må du sikre noen for noen kjørte. Så da skal vi sveive rullet. Se hva du får her da. Ja. Det ble rett ved siden av 0. Det var 26, og det er svar. Ja, 5 kort. Ja, greit. Ja. Nå går vi rett på. Ja. Første kortet, det er en S. Ja, nå går vi opp der. Ja, det er en 6 kort. Opp. Fra 6 til S. Det er 4. Opp igjen. Og siste kortet. Samme som forrige rødt på. Ja, men. Ja, du stopper deg. Ja, du har stopper deg som en... Du får i hvert fall det tysjset til deg. Ja, takk skal du ha. Så, men du røyker i hvert fall der, men du kommer opp etterpå, så får du det. Greit. Takk. Ja. Det er ikke de som har trukket vekk.
Nummer B, nummer 32. Nummer 32. Nå, kan du komme opp til tar 32? Der er det en som har. Gi jo en applaus. Ja, hva du heter? Helene. Ja, du skal. Du står med sånn ble nervøs når du ble trukket nå. Ja. Nei, men du skal hjelpe å velge en terning. 6. Terning nummer 6. Det tror du vet hva er, men du skal hjelpe å høre det en gang til. Ja, terning nummer 6. Det er tusjet med 4 tusjer, pluss stativ og blokk fra Ransland kontorekvisitter. Verdi 45 kroner. Ja, det er 45 kroner. Skal vi finne en til frem av den? Vi fikk ganske mange av den, eller mange. Ja, grunnen til at jeg husker den, det var for når vi lagte de her lappene som vi skulle ha lest av, så skrev vi jo dette, og når vi hadde, for vi lagte nye og nye lapper, så da hadde vi skrevet den så mange ganger, så den ligger i hverken sideren eller jeg, så. For den handler så mye. Men da skal jeg hjelpe å sveve rolett. Det ser varm ut. Det var ved siden av 26, og det er nummer 3, og rødt. Går du rett på? Ja. Rett på en 8. Du kan bytte en gang. Bytte den til en 2. Og fra 2 til 3. Og til 9. Så skal du få velge en ny terning. Ikke 6 eller 5, en av de andre. 4. Så skal vi høre hva Sigrun har hjelp av terning nummer 4. Bak terning nummer 4 er det gavekort fra Wenches Hårdesign i Madlatorget. Verdi på dette gavekortet er 100-150 kroner. Da fikk vi et gavekort hos frisøren Wenches Hårdesign i Madlatorget. Og så til et klipp og fønn, og så verdien var 100-150 kroner. Ja. Da går du videre. Da. Hun går videre. Hva terning har hun tatt? Vet du det? Det er bare terning nummer 1 igjen. Terning nummer 1. Så klarer du den omgangen. Og velg terning nummer 1. Gå videre, og så spiller du på hovedpremien. Det ble svart. Og nummer 4. Rett på. Du snakker inn i mikrofonen, hennes. Og til 4. Og til 10. Ned. Ja. Til 9. Ned. Ned til. Ja, du har rett, men du beholder i hvert fall der. Ja, i dag er vi på Sunde skole, hvor det spilles kasino. Hvor har dere denne ideen fra? Nei, vi har holdt på med det nå i ganske mange år. Vi har hatt det to ganger før, så har vi oppdøvet oss. Vi har hatt en klubb i ca. 4 år nå, som har kommet. Dere fikk skrøyd av rektor også? Ja. Så han er vel fornøyd. Er det en klasse som står for dette? Nei, men noen får i en klasse. Noen får i en klasse, ja. Det er klasse 6B. Ja. Da tror jeg vi slutter av nå. Ønsker dere lykke til med dette arrangementet, og kanskje det blir flere. Ja, det håper vi på. Thank you.
kasinospiller? Stikk innom en tom butikk, så skal vi vise deg et lønnsomt regnestykke. I tillegg får du fri service og bytterett. Panasonic videospiller, kroner 199 per måned. Velg ton, det lønner seg. Pakettsliper, høytrykkspyler, jordfreser. Alt du trenger til vårpussen kan du leie hos Hellevåg Elektrodiesel på Forus. Telefon 04 57 51 88. Hellevåg Elektrodiesel finner du vis-à-vis Agrofelleslakteri på Forus. E3-modellen er kommet til motorhuset i Sandnes. Tilbringer 90% av vår tid inndørs, og luften er mer forurenset enn utendørs. Ved hvert åndedrag puster vi inn små partikler som pollen, midd, husstøv og bakterier. Dårlig inneklima øker risiko for utvikling av astma og allergi. Bioner luftrensere fjerner partikler og gasser fra luften med elektret og kullfilter, så du oppnår ren og frisk luft 24 timer i døgnet. Bruk Bioner luftrenser til å støvsuge luften for deg. Det vil lungene dine sette pris på. Dessverre alt vi hadde her på ATV i dag. Vi ønsker dere tilbake igjen på mandag klokken 19.35. God kveld. Jeg har satt meg ned i solen. Det er første sommerdag. Jeg skriver med det aller siste brevet. Tanker flyr tilbake til sommeren som var. Og alle brever vi har skrevet. Sommersol og løfte var så varmt å leve på. Rosenrøde minner på avstand. Med vinteren kom kulden, og hoa gikk i stå. Nisten forsvann med snø og isvann. Det du bebeia min, var varmen som forsvann. Ingen av oss tapte, ingen vann. Det kribler inn i meg. Jeg
jag kände så på länge. Jag håper att du finner en så lite till dig, en som kan ge dig det du tränger. The show is about to begin. Showtime, Mom.